Er det en del arbeid med å felle de inn et sted? Ja, det er jo en del arbeid med å felle de. De er jo litt, tjukkere her enn hva vi er vant til å ha på Osalvaren. Ja. Så de er jo litt, de var ganske tunge å presse ned. Ja, jeg vet. Så dassen her fremme, de er jo oppe i en, her på den tjukkeste, så var de oppe i en tomme tjukke. Ser du da, en Osalvar? Ja, eller det er en tomme tjukke da. Også, en tomme tjukke? Ja, ja. Og bak så var det litt tynnere da, det er cirka 20 millimeter da. Ja. Så da ser fremme der, jeg hadde noe bløtt i de noe først, to ganger. Først så hadde de en time i kjøden, men så aha, hadde de ut i et par timer i kjøden. Men de var tunge da, så stimet jeg da, den siste gangen. Ja. Så da fikk jeg ned på den målene som jeg ville da. Ja. Så nå... men bak der har de, ja, jeg hadde den første kjøden en time der, og så hadde de kjøden et par timer. Mm-hmm. Ja, rett her ute med denne kjøden da. Ja, ja. Nei, du er helt på botten med steiner på. Bør ligge det jo flyt i? Nei, jeg tar lenge steiner på dem, sånn at de er helt unna. Ja. Det er en gammel metode, ikke? Jo, da er det. Da er det. Så da gjør vi jo på båtbordet, vi legger de bløte i cirka en times tid, altså. Ja. Presser vi de på båten, og så lar vi de stå til dagen etterpå. Akkurat. Hvor lenge har denne stått på disse her nå, da? Ja, disse her hadde jeg jo satt opp på fredag, så det har stått i helgen. Mm. Så nå er helt i forsvunnet seg nå, da? Ja, nå har de jo fått domnet dette gang, da, så... Ja. Så det er jo godt at de gjerne forstår et par dager, i hvert fall. Mm. Ville det jo forandre seg hvis de tok vekk skoene og det til å leve sitt eget liv? Jo, de ville gå mye tilbake. De ville? Ja, ja. Men så er det viktig å ha skoene på, egentlig, for å beholde for sånne. Ja, ja. Men de... Men hvordan har du tilverket halsene? Emnet i utgangspunktet, er det halvkløvninger? Nei, de er hogget ut av en tretoms plank. Ja. Er det tatt ord samme stokken da, eller er det? Ja, her tror jeg er samme stokken. Og bak og dør og bjør, gjerne samme stokken. På samme furutre? Ja, ja. Men har du vært helt ny i rotet etter disse halvfemene? I rotstokken? Jo, det er i rotstokken. Ja. Ja, så vanligvis er det den i rotstokken da. Ja. Men er det noe at det er noe av og til at vi gjerne tar halsen i midtstokken også, men ja, ofte så er det jo i rotstokken. Ja. Er disse begge halsene fra rotstokken? Jo, det er... For samme rotstokk? Nei, det er ikke for samme, tror jeg. Nei? Nei, ikke for samme. Det er jo litt annerledes i alen, så jeg tror ikke det... To forskjellige tre, da? Ja, ja. Ja, de trene, var de helt beine, eller har det vært noe med sånn sega? Nei, de hadde vært vi ganske så beine. Mm-hmm. Så man vil egentlig ha de så beine som mulig, for er de seger, så er det større sjanse for at det tjener inn i de. Ja, akkurat. Mm. Men når du da hadde tretomsplank som utgangspunkt da? Ja, ja, vi hadde tretoms, og så hogde vi det jo, grovhogde vi det da. Ja. Og så tok vi det ned til da en... Ja, det var de vel cirka 3 centimeter tjokkene, cirka. Ja. 3,5 kanskje. Mm-hmm. Og så låte de tørka da. Jaha. Og så tok vi den der på ferdig mål. Ja. Hvordan tilverket det da, når du tok siste? Ja, da blir det med... Vi tar jo litt med maskinhøvel, og så blir det... Ja. Men til slutt så blir det med håndhøvel. Ja. Han er ikke like tjukk hele veien, da. Nei, det er litt forskjell tjukkere på han. Han er veldig tjukkere over midten og sånt. Og
midt på, midt i bordet. Ja, ja. At den er litt tjukkere. Ja. Ja. Så der satt oppe jo noen mål lå på, alt sammen. Ja. Så der hadde jo noen mål som jeg tok. Ja, det var godt etter de målene du har, da. Ja. Så de målte falsene begge sider, altså. Ja. Kjølen har du også gjort mer med? Ja, siste år da hadde vi den med. Da var han på en måte ferdig, men han var ikke tatt ut noe ned igjen da. Nei, nei. Så her nå har du tatt ut, eller du har... Eller er han flat fremdeles på toppen? Nei, jeg har tatt ut han oppå. Du har tatt ut, ikke sant? Ja. Så at han er borte litt hul? Ja, ja. Ja. Det er ikke så veldig mye han er. Nei, det er ikke så veldig mye. Han er sånn cirka 6 millimeter. Ja. Så da har kjølen egentlig fått det skap han skal ha? Da. Jo, det har han. Det har han. Det har han. Så ja. Det blir jo litt justering på vinkelen her da, på den kjølen. Ja. Den forandrer seg jo. Ja, riktig. Ja. Han var jo noe brattere her også, eller midten. Ja. Så da blir, må vel til å justere litt på vinkelen her, holde felle halsen. Ja, riktig, ja. Så da måtte vi gjøre bakover. Ja. Så da du felle med halsene, da ble det både i tilpassing på halsen og på kjølen? Ja, da blir det litt på kjølen også. Ja. For nå er det ganske så bratt vinkelen her da. Mm. Spesielt siste stykket her. Men hvordan vil du gå i gang med tilpassningen nå på en sånn hals? Ja, da, det er at det begynner her og så... Nå går han jo for langt ned her da. Ja. Så nå skal jo den kanten se ned da, den skal jo opp her. Så nå har vi jo streker her til da. Så nå kommer vi til å høvle opp til streken der da. Sånn at vi får streken der opp til kanten her. Ja. Og for å få da til så må du da høvle... Ja. Høvle til halsen. Ja. Mhm. Og så blir det jo faktisk høvle da jamlinger herifra også til streken der. Tenk du en og en hals om gangen? Jeg tar ned begge to, og så har jeg til begge to. Ja. Det er noe som gjerne dogner veldig mye her. Det var jo mye stivere her tidligere. Ja, mer spennende. Ja.
Ganske mye arbeid å tilpasse dette. Ja, det er da. Det er da. Det går da. Det er timer da du skal ta opp og ned med halsene, og så skal du stille deg inn på målet. Ja. Ja. Og så må du vel stå i rett posisjon da, når du skal strekke opp videre før. Jo, ja. De må på rett mål. Ikke sant? Sånn at de må på en måte stå som de skal stå. Ja, det må de. Det må de. Mm. Hvor lang tid tror du bruker på å gjøre disse ferdige da? Ja, til å felle halsen da? Ja. Nei, sånn som i morgen så tror jeg han skulle nærme seg med å felle noe da. Ja. Så at jeg bruker i dag en dag da også, i morgen. Ja.